Vet dere hva en ordfører er? Det er dem som styrer den kommunen. Ja, en som styrer ordet i møtet. Ja. Hva gjør en ordfører? Det vet jeg ikke. Jobber? Bestemmer. Se på dette bildet. Hvem tror dere det er? Det er deg eller deg. Det er dem som jobber for deg. Kanskje noen andre ordfører? De ser ut som ordførere. Ja, hvordan ser en typisk ordfører ut da? Svart. Vi sa det samtidig. Det er bare svart og dropper svart. Hvorfor har alle svarte klær? Fordi de er ordførere. Fordi at de skal se ut som en ordfører. Når man er ordfører i begravelse, så pleier man å pynte seg litt svart. Jeg tror det er litt sånn med klærne for å pynte seg svart. Er det noen av dem som er gode til å danse? Den til den høyeste. Kanskje den høyeste er god til å danse? Han holder seg jo bare i den. Jeg er så høy. Er det noen av de der som er bestefar, tror dere? Bestefar, ja. Han er bestefar. Han er. Han. Se. Jeg ser fotball. Vent litt. Var det ikke fotball her i klassen? Det er merket vårt for at alle kommunene har det røde merket med stjerne inne. Men alle har ikke så. Det er ordførerkjede. Ta det bare på. Hva tror dere ordførere bruker det der kjede? På møte. Aldri. Nå er hun Tiril ordfører. Og hva vil du gjøre nå? Lese en bok. Alle bare stille. Ordføreren skal snakke. Alle må være stille med hverandre. Takk for meg.